Vi har kommet til middelalderbyen Martel. En by som blomstret sterkt på 1500-tallet, og som har bevart en veldig mye av den gamle bebyggelsen. Så. Og jeg synes det er så gøy å gå inn i disse gamle byene og liksom føle på hvordan husene har blitt av vare på. Nå er det jo selvfølgelig ikke 1500-tallshus, det skjønner jeg også, men at mye av det har vært. Men det er en del ledige, det er en del tomme hus sånn generelt rundt omkring i byene. Så vi skal bevege oss til torvet i kirken, det er da der. Så er vel det sentrum av byen, og så skal vi se. Det er veien inn til torget. Og det er mye sånne små lokale kunstnerbutikker, hvor de selger. Her selger de sko og vesker, så det her er det bare å holde fast på kona. Ikke la hun slippe inn. Men kanskje den hadde vært for kona? Ja, det er fint. Ja. Veldig fint. Hvis du ser noen caps, så kan du si ist. Billig caps. Vi trenger en caps til sånn badegreie. Så nå nærmer vi oss sentrum. Så har de da ja, litt lokale greier. Her er det vel kjent for valnøtter. Og så er det og hva heter det nedi under bakken, trøffel. Trøffel er det visst her også. Trøffel og valnøtter er det området her er kjent for. Veldig koselig å sitte her. Her er vi kirken. Og selve torvet i byen. Wow. Cave di Leonard. I guess that is wine, huh? Wine, wine, wine. Have a lot of wine, huh? And what is this? Mustard. That is mustard. Yeah, different kind of mustard. So. And you see the stonework inside, so it's really like a cave. Det er lørdag kveld, klokka er vel 6. Det meste er vel nå åpent. Minner nesten litt om Spania, for det er jo der jeg har vært mest da. Så er det dagens meny, altså. Det er vel en 4-retters til 35 euro. Sitte da ute her inne i byen, og så kan man se opp på de vakre bygningene. Noen vil jo si at det er bare gammel stein, men jeg vet ikke, jeg liker det litt eldre. Og så et tårn som man, jeg vet ikke om du ser det så vidt her, ser man jo overalt. Det er 7 store tårn inne i byen her. Det føles jo virkelig som en sånn middelalderby, uten tvil. Ja, vi går rundt palace her. Det er vel egentlig altså, lokale tax-kollektoren, altså skatteetaten blir vel det da, fra 1350 etter annet. De lagde vel dette store, svære huset her. Som er vel egentlig da, kalles et palass.
Da klokka blitt omtrent 8, så da det atskillig mer mennesker ute her, og noen som spiller. Så har vi da noen som går her. Og her har vi da bakgatene på vei tilbake. Så har vi da en fransken, han satt ved siden av oss på restauranten, og han har da inntatt en del lite med pastis. Som du ser, han er litt sliten i knæra. Men ja, det er en del av livet. Så det var vel stort sett denne byen som ville vise deg. Også veldig koselig liten by. Og hva heter den? Martel? Martel heter byen.